en granne. Dag så tenkte jeg vise dere rommet mitt. Jeg flyttet inn her, det var sånn en uke før jul. Her er døren min når vi kommer inn på rommet mitt. Her er et bilde av Frida, altså en kunstner og feminist, og jeg er så klar alt det. Her er speilet mitt, det har jeg tatt med meg fra det gamle huset, bare at vi målte det kvitt. Dette er en plakat som jeg stjal fra kyssbussene. Yeah boy! Og så er denne planten her, og på denne siden her så har vi liksom sengen min. Jeg har TV-en min, enda en plump. Og så har jeg jongleringsballer, fordi jeg kan jonglere. Her er bokhyllen min. Jeg har veldig, veldig, veldig mye ting her. Jeg har en Mountain Dew-samling. Her er skapene mine, med mine beloved klær. Her skriver pulten min og alt det greiene, men akkurat på denne kroken så henger rumpetasken min, som jeg kjøpte i Ungarn. Jeg elsker den så mye. Yeah boy! Her er skrivepulten min. Det er liksom skrivepult og sminkepult. Så jeg har liksom sminke og skrivesaker. Jeg har astma medisin for at jeg er en av de kidsene som ikke kan puste. Her har jeg en slags moodboard. Og så har jeg hengt opp sånne gresskallys, fordi at det er jo snart Halloween, og jeg elsker Halloween. Her er sengen min og ting. Hvis jeg gjør dette her, så blir det veldig lyst. Jeg har fullt av sjokolade her. Som jeg fikk av Henning. Jeg vet ikke hvorfor. Thanks! Og så har jeg såpebobler, fordi jeg elsker såpebobler. Så har jeg en skål med spinnere. Er det alt? Så jeg tror egentlig det var alt, så dere kan egentlig bare gå. Og så husk å lukke døren for dette.